Ja, løp da. Ah, du må skyse! Hvor god er Tiri Lekhoff til å holde fokus på skytebanen? Det skal vi finne ut av nå. Hvor god er du egentlig til det, Tiri? Nei, veldig god. Er du det? Jeg tror det. Lykke til. Nei, alt gikk under plan. Det var det som er baksiden med å være, eller plutselig være en stjerne. Å, nei, det var helt fantastisk å gå rundt her, og de har hittet meg på start. Og så er det jo innmari tenkt at det er grunnet for det går dårlig. Det er sånne rå. Det der er dårlig gjort. Det der er skikkelig dårlig gjort! Ja, bra video! Ja, det var nydelig video! Du har sagt selv at du blir flau når du ser deg selv på TV. Ja, det er liksom de verste øyeblikkene i min TV-karriere da. Du drar der. Jeg vil si det er det fineste. Ja, takk. Du bommet bare igjen da. Ja. Så det er ganske bra. Det er ganske bra. Åh, det var dårlig gjort. Dette er det som kalles et dressurhalsband. Der. Nå er du, altså, bokstavlig talt my bitch. Å, herregud! Det var på det svakeste. Nei, jo. Var det det? Vi tester. Du er jævlig modig som gjør det. Ja, ja, ja. Og der går jeg. Det går bra, Tiri. Nå er det skytt. Jeg gir deg nesten ingenting, det er på det svakeste. Det er jo litt så farlig. Ja, bra! Så dårlig gjort! Kom igjen, jeg klinser, klarer du! Du, det var bra da! Det var sykt vondt! Var du skummelt? Ja, dritekkelt! Jeg tror ikke den er ment til å ha rundt halsen for mennesker. Du var litt rød, det ser bare ut som du har klødd deg selv. Du må prøve. Rundt halsen? Nei, ikke faen! Jo, det må jo det da! Fy helvete, det holder! Dritt, nå gjør det faktisk sykt noe! Ok, nå skal Tiri virkelig få brynse, for nå har vi en litt annerledes utfordring. Hva heter han her da? Guttorm. Han er en boa? Ja. Ok, da ser vi hvordan dette går. Fy til helvete! Ok. Åh, ja. Sykt rått. Hva er det der for noe, liksom? Det er en boa. Ok, dør. Ok. Fy søren, hvor er det? Wow. Ok, det er en helt sjuk følelse. Det er liksom litt godt. Men det er helt sjukt. Det er helt sjukt. Nei! Er den farlig, eller? Nei. Jeg trodde den skulle drepe meg en periode. Når den bare moste til, jeg bare sånn... Du traff alle skuddene? Det var faktisk digg. Ja, du må teste. Jeg... Men biter litt på den. Hva kreler du? Altså, at hun klarte det der, det hadde jeg aldri trodd. Vi må få henne litt mer ut av fatning. Hva om vi spiller på litt humor? Ambition humor! Ja! Vil du ha en dreikant med Mission Alina haben? Ja! Ah, ich kann es nicht verstanden. Ah, ich habe eine Gagball in meinem Mouth. Was ist dein Problem? Ah, du musst schießen. Kannst du nicht schießen, Tiri? Du musst schießen, ja? Ah. Ja! Du klarte alle? Så du blir ikke satt ut av tyske sadomenn? Nei. Noen andre, du? Fy faen, han vant! Hva skal vi gjøre? Vi må jo sette den litt mer ut. Vær så god start! Come on.
Intim gensen var liksom... Ja, det var det der håret som kom sånn sveiven inn. Jeg trodde du skulle klare det. Ja, jeg trodde det. Ja, er det sånn ja. Du kjører?